Ja, jeg må gjøre et lite innslag I morgen, har en kattlam til det. At også tøtningen av godslæro. Det som øyder enskun doctrine. Hva doctrine, hva godslæra? Jo, ta bor ut til førske årene godslæra. At det læra god. At du hever en læro. At du ikke utan læro. Og at du søker at hava ratta læro. At du kannar tunna læro I mun til Guds år, alt som du lærer ratt. Og sørst nekka som du har vært lærtur vera skøyft, at du tar rattare på det, utfra til ljøse du fast, utfra Guds år. Og at Guds ande gjev der fri fyrir tog, hett den ratta læran, at du så teker vi tog, og stendur av vigilja fast ui tog. Du vil for å lese sindur bæg I Efesusbrevnen og I Jöknun Timotheusbrevne, og sutja til at Bibelen sier okken at godslæran, doktrinen, hever stauran tøytning. Lat okkur byrja ved å lese Efesus 4:14. At vi hianufra veri øymøyra bøten, syfter hiar og hear, og borner omkring vi kvarjon godslær og vinte, vi falslauton manna, og snujon snildløyga, hver vi tar litja oppa lur for jeg vittla. Så er det til det var sommer som gjengur rundt vi falslæron. Bibelen tåsar ikke at det falske lærere, falske profeter, tar læra falslæro. Slutje var kommet til dømes til møynheten Galatio. Og hadde vittløytor, forganta der, sier Paulus, hvor forganta det kun? Tar var fann trygva tog at tar måtte omskjæra seg og halda Moselev fyri a bliva frelster. Og tar var vikner borste fra Kristi, einfald og trunne av at det ta fullgjørda verset og nøyen I Kristus, hans krossarverk som nok. Som det som frelser okkon, som det øynaste som vi egentlig hava bruk for til okra frelso. Hitt bare en frukt av det, det fyllt ikke bare. Så du tar vi vittløyter, tog skriva I Paulus Galaterbrevet. Og her sier han vid Efesus menn at tar skulle øymøyra vera bøten, syfter hear og hear, som syfter handave og så handave, og borner omkring, vi kvarjon godslær og vinte. Nå blæser okkur handave, nå som okkur nytt, nå blæser det handave og handave. Du varst det? Det skulle det ikke være. Det skulle det være så fyrir å være. Og tar vi tåse Guds læro, så det såleis at det nøkker ting som grunnleggjande. Det hver god at god en trojøynt, god feir, god sonur, god heilig ande. Og så det at hver god feir hver sonur hans Kristus han skaptur eller han god? Det alt avgjerande, grunnleggjande, at du vorst hver Kristus for jeg var fætter ut til retta Kristus, og hver heilig anden. Og hver Kristus kom, og hans fullgjørda versk, og hvordan frelsan fungerar, hvordan rattvistgjeringen fungerar, og alt det her, hvordan disse tingene ratt samansett. Og her det særlig romverja brev vi studerer, I samband med nøyina, ta gamla mennesker, ta nudja, rattvistgjering vi trygg og alt det her. At vi do disse ting, at vi vita deg. Og som vi sier, at vi vita hvor Kristus Hvis vi sier at Kristus skaptur, så han ikke god. Så han ikke avgjør god. Til god avgjør. Sier du at Kristus skaptur, så han bare en angel. Eller en fantastisk menneske. Så hever du ikke fætter I Kristus. Så at, men til dømes,
Til dømes man samanber lærerna til dømes i heimamisjonene og lærerna tja brødrene. Hon kanskje 55% ons. Størst her omkring noe anser. Det som ordentlig bryter av, det bare en liten brøkpastor. Men det grunnleggende tingene fra bottenen av hver god hvordan frelsan og hver frelst du hver ikke og hese ting. Det jo ons. Grunnleggende, læran lykka fra bottenen av. Men hikker du på til de som pinsar, Jesus only, tar som lærer til at God ikke en trøyøynt, men alle trøyøyne personene i trøyøyntene jo øyne samme personer, så det en dundrande falsklære. Tar kjenner ikke God en gang. Tar vet ikke hvor god Og Jehova vittnen tar seg til at tar så ikke en kristen mannjød. Men tar seg til at Kristus ikke avgjør. Han ikke god. Han en god vi lytlunge. Det som god hesa heims. God hesa heims Satan. Han kallast i Bibelen en god vi lytlunge. Sånn Korint 4:4 eller 4 Korint 4:4 stendet det. En god vi lytlunge. Nei, Jesus Kristus andre personer uttrykk i øynøytene. God vi stålunge. Det grunnleggende. Jeg atler ikke færre så rævelig utfølge ut i smalloder nu. Jeg atler særlig færre tjøkkenen Timotheusar brøvene. Det at jeg skal til arbeids nu, for jeg legger til ut til jeg kommer til arbeids. Ja. Ikke? 4 Timotheus 8:3. 4 Timotheus 8:3. Ons og bønei til at vera verandi i Efesus, ta jeg før inn i Makedonio, at du måttest anlegge summon, at tar fralære, onga æra gudslæro. Her begynner han brevet til Timotheus. Timotheus var en ungur pastorer, man heldur han var 23 år. Han var pastorer i Efesus, Paulus har sett han her. Og her skriver Paulus og brev til Timotheus, han skriver 2, og attor, tvørst i jøkken brøvene, ver Timotheus mynter også, at varvøyda lærerna røyna, og halte henne fram, og ikke passe på at ikke falsklæra ivetøk møgnjøtene. Hvis falsklæra ivetøk henne møgnjøt, så møgnjøten ødlfæren av kaos, og i ringast av føre kunne fær fortapt. Vilst borste fra trunne, simpelt den. Jeg tar fralære unga æra godslæro. Så hoppar vi fram til vers 20 i samme kapitlet. Til hårkattlar, til tår som dolkar seg sjálvar vi mannkine, til mannatjauar, til lignarar, til møgnsvorna personar, og ta veri sin ekka anna ting som anstatt vi høylnama godslæro. Anstatt vi høylnama godslæro. And if there be anything that is contrary to sound doctrine, til sunna høylnama godslæro. Sagt du til en godslæra som tan ratta, og til henne vi skulle ratta okkur inn til, hon tan ratta og røyna godslæran, hon rettelig føyn, altså. Men vi må avstemme okkur og føyn stidla okkur inn til henne, og grunnleggjande må vi ta ratta lærer for det første. Vi færer fram etter. Kapitel 4, vers 16. Nei, vers 6. Kapitel 4, vers 6. Ja. 4 Timotheus 4, 6. Du sete brøvernar og endurminning hese ting, skal du være en gaur tjener i Jesu Kristus. Nørdur opp og i troar årenon, og av gauare godslæro. Hver du hever snått. Du setter brøvernar, du minner brøvernar av
hese ting, minn brøvene de viktige tingene, så du en gaur tjener i Jesus Kristus. De viktige tingene. Ja. Nørdur opp og i troar årenon. Nørdur opp til å si nørdur, nourished, og få sånn næring til å si å veksa fram, og i troar årenon til å si det som der pratika av. Og av gauar godslærer, men til hang saman. Troar årene og til onker troar jottan tar å haft. Vi kjenner til apostolsko troar jottan til dømes, men og av gauar godslærer. Gauar godslærer. Les du til dømes Filippibrevet 2, 5-20, så sørst du alt som hendte fra til Jesus fører himmelen av til han kom til gjerrar, døya krossen og til. Og god røst han opp, og hever litt han opp, og givet han navn som iver hver en øre navnet. Ut fra at hun hever du troar jottanna. Det apostolske troar jottanna. Jeg tar ikke under vi henne. Men jeg tar ikke under vi badnadøpe. Jeg tar ikke under vi tog at det frelsa og døpe i behøver ikke. Det bare frelsa av nøye vi trygg, og tar du frelstur, så du en kandidator til å bli døptur, blups under vatten. Halleluja. Så du her brød er fra kyrkjene og heimamisjonene, men i øyne vi tøymon, altså heimamisjonen i øyne vi for en større part, men jeg lurte nästan mest etter eller amerikansk baptistpretkommenen, men jeg ikke øyne vi tøym 100%. Tyverre. Du drev feil som tinken. Det kan ikke gå teka. Det kan ikke gå teka. Nei? Det må ikke gå teka. Det gauvet, og jeg selv om det gauvet, og tar føresko. Ikk. Så det vers 16 samme kapitlet. 4 Timotheus 4:16. Gjev gætur etter ter sjálvun, og etter godslærerne. Gjev gætur etter det, pass på det sjálvan, og godslærerne. Han var pastorer, pass på godslærerne. Halt av fram ui tøymon, tog jeg ved at gjere hetta skal du frelsa bæge til sjálvan, og teg som høyra til. La meg lese det ut i ensko. Take heed unto thyself, and unto the doctrine. Continue in them, for in doing this thou shalt both save thyself and them that hear thee. Så det ikke ut i tutningen at de ikke var frelst, og de skulle bli frelst. Nå de var frelst, men de skulle genga rattan ved. De skulle ikke fære ut i nekka grøv, lukka som det var hent her i Galatia. De var vilst borste fra Kristi. Paulus sier at tid som er omskåren til og for å halda lovene, tid fallne fra Kristi. Ta var fallne fra Kristi i Galatia. Ta måtte komme atter. Ta måtte brøyta sitt hjerte, brøyta sin lære, og brøyta sitt hjerte og komme atter til Kristus. Og løyta av han og bære han. Til sånne frelse. Sier du, jeg har tåst han ikke om lovene, men ikke som ved til frelse. Men som og i tuttingen at som tryggvande så måste du halda Guds bå, til annars synda du. Løyer du, så synda du. Drøyver du hår, så synda du. Hev du æra godere enn Herren, så synda du. Brautingen av Guds tutje boven er synd og til en alttøy. Og her har vi nøyene, og Jesu blev. Men fjerna du lovene, så gjør alt tås om synd og nøye pørst ånga møyning. Tøy er loven her, men ikke som vever til frelso, nøy til å vise hva det synd er. Så vi kunne søtja det. Begge så at mennesker kunne komme synda, nei. Og fyrir at vi, og til daglig vite at det var synda. Ja, vi får av her. Kapitel 5, vers 16. 4 Timotheus 5, 16.
Let tøyr eldstar som stjøtna vel, vera taldar tvøyfaldan høyurverdar, serstakliga tøyr som strevast ui årenon og gudslæru. Let tøyr eldstar, så du, Timotheus var pastorer, men så hever han eldstar, kanskje anna tjei, rundt om seg her, som kanskje ser ut 18 for han, som var man her, som var for at læra, for at tala. Til å si at Timotheus var hyre, han var hakst. Men så var eldstar her. Lett tar eldstar som stjøtna vel, tar stjøtna, tar støyra, tar hava en av seg myndløyga til å rattløya og til å tala. Og ta i en talar, ta stendt man og en myndløyga plosset. Og det ikke konnar ploss. Det ikke kvinnernar ploss at læra. Det lærer ikke kvinna med 8 år Guds året. Serstaklig at har som strevast i årenon og gudslæro. Serstaklig at har skulle være talder tvøyfaldan høyurverdar. Tar skulle være æreir og i samkommet tar høylau. Tar som tala og tar som strevast i gudslæro. Tar som hugsa nek om det, lesa om det, studera det og snakka vi ærar om det og standa som nekkar soler og i møynihøytene. Bæg til å halda ta sånne lærerne fram, jaunan. Til dømes i Hebreabrevnen 6. Her standa nekkar grunnleggjande gudslærer. Hebreabrev 6, 8-2, la meg lykka lesa det. Tessvegna færande fra byrjan av setningen av gudslærer Krists, lett må kunne færa vujare fram et fullkommenløyga. Da han sier vi skulle færa fra, som møgnast vi skulle ikke bare dvøljast vid det fyrsta. Vi skulle ta vi da lærst det fyrsta, så skulle vi færa vujare til andre ting øysene, til det som da møgnast vi. Tessvegna færande fra byrjan av setningen av gudslærer Krists, lett må kunne færa vujare fram et fullkommenløyga. Og leggjandi attur grunnvøtlen av omvending fra deg verskun, vi skulle vende fra deg verskun, og av trygg motvis gode, av godslæren om døpar, og hand og alleging, og opprørsning av tom deg, og avjan døm. Her hever du tjei grunnleggjande ting. Ja. Og det skal det være rett, til grunnvøtlen. Vi skulle ikke leggja attur grunnvøtlen, ta han lagtur, så skal du lete han liggja, Men i en samkommet som vekser og nødt komma til, så skulle de etablerast, de skulle grunnfestast og i godslærerne, det vil si at de som eldstar, som strevast i årene, de som talar, det skal ikke bare være øyn som talar, det skal ikke bare være Paul i øyn som talar, det skulle være for å tala. Og så med Jakobsen, det skulle være som taler løsene. Eldster skulle tala, de skulle være føre for å tala, og at halda fram godslærerne. De skulle kjenne godslærerne. Du en eldste og en møgnighet, og en ny omvender kommer til til å pikka til av ryggen. Hver som helst. Når jeg gonggutten i havn og spyrt i en spurning, så skal du være føre for å svære, og vite hver tingene standa. Det strevast i årene og i godslæro. Strevast i årene og i godslæro. Det har vi gjort nekv i, holdt nekv. Jeg kan ikke si at det alt fullkomment som og at det har vi alltid på plass. Jeg må rette på anker ting, men nekv ting har vi på plass. Jeg vet at jeg har studeret det. Jeg vet akkurat tingene rettelig først. Hva Guds ord sier. Ja. Det er man rattar seg til etter hva året sier. Så det 4 Timotheus 6, 3. 4 Timotheus 6, 3. Om nekkar mevor fralære ørvise, og a-jott i øy, a-jottar, det vil si jottar ikke til, a-jott i øy til høylnemra åra, jottar ikke vi, ta han høyre høylnom år, tala i, at hvis han ikke jottar og samtykker, men han møtmæler alltid imot,
Også ni måtte grunnleggende vel etablera om tinkun. Nekka mevor fralæri örvisi en kvæt, en læran tan kristna læran. Og ajot i oi til heilnæmra åra, enn ta åra vårs Herre Jesu Krist, og til Guds lærna, som samsværande vi godelig løyga. Sagt til en Guds læra, som samsværar vi, hon harmonerar vi godelig løyga. Ta i tann godslæren vil hilden fram, ta frukten, tann at de som tryggvis av godslærerne, vil opplærd og gjerne, at de bliva godelig. Ja. Læran såles til dømes cheap grace, eller extreme grace, eller hva det heter, at de færa bare ut, og de liva så sint ut og skite, nästan skittnare än vad heimsysböten gör, så det inte en godslära som samsvärar vid godlöjka, så det en godslära som samsvärar vid satanismen. Det han dundrande falsklära ska säga det. Det är inte en bibelsk godslära. Kan hälsa dollarmannen och feromannen. Det kan hälsa det kon. Så færer vi inn i 17. Timotheus 8:13. 17. Timotheus 8:13. Halt fast til snie og heilnomon åren, som du hever hørst av mer, og i trygg og kærløyga som i Kristi Jesu. Her stender godt nok ikke året godslær og her, men det er ikke hatt av vi til at halt fast til snie og heilnomon åren. Det vil si akkurat så som han er vært lærdur, akkurat så som han er finnet andre brøv, som Paulus er skriva, 4 Timotheus. Her er 17 Timotheus, og andre ting som han var våren lærdur, han skulle halda fast snie av åren. Hold fast the form of sound words. Sånne åren. Heilnomon åren. Jeg skulle holde det fast. Ikke lete det var, det noe akkurat så, akkurat som ormen gjør det i eten. Hever god nu sagt. Var det noe akkurat så løsner. Så fer det, jeg tror at spenna det, og ria det, inntil det blir lest, og så skal det, så skal det bare holdes opp. Og pelene skulle flytast. Nå, det var slett ikke så. Det var så løs, og skal alt bare enda vendast. Det som du først, det som endelig urkommer verer av sløyken, det er at som løya skipbråt av trunne. Det vet ikke oppe til nye, det vet ikke. Nå, akkurat godslæra skal være, som jeg begynner ved å si, hun øyre være 5, 6, 6,5%, 100% rødt, og så det anker ting, som vi, og akkurat ærlighet, ikke holdt av å funnet det av enn. Jeg husker om at her, og jeg lenker at jeg må bare være ærlig, jeg kom ikke til noen nystøv om at her, så det ærlig nok, men hatta varst du, og det er ikke oppe til diskusjon om det er så, du varst det er så. Men så det somme ting som skriften ikke ordentlig pre-mid eller post hese tingene her til dømes. Og du studerer det ganske 2 år, men så kommer du til en ny støv, tar du og setter. Og så stender du her. Og leter at vite det, og så stender du her. Ja. Og da var det grunnkjøret for hva du stender her. Ja, så hever du noen godslære. Og kanst du prekva det ut fra skriften her, så det ser hatta og tøy. Ja, så du etablerer. Og kanst du enda vise, ja, men det som jeg tror en til å være, altså, det tror jeg at jeg har for lite ljøs, i vet det. Og jeg var haltande her, og jeg har sånn punkten her, Men vet du hva? Det er bedre at du hever ankra godslære enn anka. Det så mange jøder som jeg trakka inn i, her som de rausa seg av tog at det anka godslære heva.
Jeg teg reka for vinter, og jeg trykker ikke teg noe fram til himmels. Det er det som Paulus skriver om her i Efesus 4:14 som vi løser i Johanne. Så han sier her fra vers 13, Efesus 4:13, til vi atler komo i øynløyga troarinnar, og kunnløyga sånne gods, at fullkomnen manne, en fullkomnen manne, til å si menneske, til det fullkomna menneske, at vakstrarmålet fytlingar Krists, til at vakstrarmål, og et mat fyrir hvordan du kanst veksa, og i fytling Krists, du vekser opp til han, du hever han som du hødd, men du har lært alt og er vaksen ui ødlund som er ui kristendommen, eller ui tog at være kristen. Så sier han, at vi hianifra, veri øymøyra bøten, vi skal ikke være bøten, og i trunne sjåvande, sifter hiar og hear, og barner omkring vi kvarjon Guds lær og vinte. Hatt støvan til karismatikeren, og jeg vil være i alt tog. Jeg vet det vel, jeg har selv sitt her. Det er at en kanon kommer i Norra og sier 8. Ja, så var det sånn her. Og så kommer en kanon ur Amerika og sier et annet. Det er sånn her. Og så kommer den 3 kanonen ur Sverige og sier et annet. Og så bjør man en kanon fra luftens år, og så var det så. Og så til ønsken linje oi, og det er slett ikke samt. Og man gjør den, altså alt standa vi rauer og spenna hver som vi, og skutan fyrir ikke øyna bøynakaus, man egentlig vet ikke hva skutan skal færa. Hatt er ikke godt nok. Ikke tykkerne sia, men hatt er ikke godt nok. Hatt er ikke godt nok. Burde være bedre. De burde vite sjalver. Valsigna en øyde kunne halte en påskastevn her som de brukar førska krefter. Øy av de kan tala i färgen. Om så kom ikke folk. Det kommer ikke utan til onker utlendingur. Gjev meg kraft. Så er det mennesker til tidja til, og ikke til Krist. Det skal jeg bare fortelle til kon. Så mye har jeg vidt til å forstanda. Det kommer ikke utan til å ha en utländska kanon. Gjev meg kraft. Så er det 17. Timotheus 2:15. Studera at søgna til sjálvan virkjendan i fyrir gode, og en verskamann som tarvast ikkje a skammast. Rattliga døylande sundur, rattliga døylande sannløgsåre. Study to show thyself approved unto God. A workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Til at du rett å si hvert høyre høyma hver, hvordan det skal skiljast, og hvert applikasjonen av sånn her, hvordan det skal skiljast, og du vet, at du plassere det rett, som holdt, Guds år, at ikke røre alt i en ellebit av øren åren, men at du grøya fløtjestampen, at sette det fram grøyt, og til tess måst du studera. Study to show. Det stender study to show thyself. Så det, altså studera at syna til sjálvan virkjendan. Så det til at han skal studera Guds år, fyrir syna til sjálvan virkjendan, men at syna til sjálvan virkjendan øysne til som han skal studera. Han skal leggja seg øyna vi, altså studera til at gjøre seg sjálvan, syna til sjálvan virkjendan, men han skal øysne studera Guds år, fyrir at han her vi kan vera virkjentur i fyrir gode til å si, og en verskamever, som ikke tarvast å skammast, som ikke vil løyt ånder for kjærst, men som vil løyt ånder rattan ved, hvordan vi retteliga at døyla sannløgsåret, rightly dividing the word of truth. Ja. Så færa vi vågjare. Så er det Timotheus 3:12.
Men to hever til fullnar kjent muna gudslærum. Lufsførslo, endamal, trygg, lenkmau, velvild, tolmau. To hever til fullnar kjent muna gudslærum. Timotheus har ferast vi Paulus i nokre år. Og han horstan tale, og tar at du østene ferast og ginger saman, og alt det her. Og Paulus har undervist honom, og anvendt han. Og han kjente til fullnar Paulusa gudslære. Hva er gudslære? Jo, det ta i alt Guds år, blei givet, evangeliet, Gledebåskapen fikk Paulus fra Jesus, ved åpenbering, bøgnløys. Men så alt, han sier Guds ande tala i honom, og han skriver etter brøvene, fyrstan brøv, han skriver også i Hebreerbrevet. Og det var det som Timotheus skulle halda, altså, som han skulle minnas til. Og han nevnte først, til fullnar kjent mine godslæro. Som nummer 8, så kommer livsførsla, endamal, trygg, lenkmau. Lenkmau kommer holdt her. Velvild til kærløgje, tolmau. Ætsøkner, loingar. Men godslæra som nummer 8. Godslæran er ekstremt viktig. Så er det 3.16. Så er det Timotheus 3.16. Öll skrift er given vi uiblåstri av gode, og er gagnlig til, hva nummer 8? Gudslæro. Doktrin. Öll skrift er given. Öll skrift. Gamla testamentet. Det er ikke tredje bøkene av Gamla testamentet. Apokryfene er ikke given av vi uiblåstri. Det er ikke tredje bøkene av Gamla testamentet. Det er skje ikke i testamentet. Til öll skrift. Til skriften. Hon er given vi uiblåstri av gode. Og hon er gagnlig. And is profitable, det er gagnlig. For doctrine, til gudslære. Til urattasetting. Og urattasetting, ta i tingene i ferna leie, så kan du urattasetja tingene iver orna, og gjennom øyne i høyt. Du kan nå får jeg tale om det her, her er ikke skil og i hesar og møyne, akkurat hesar vi var kjente. Nå får jeg tale om hetta. Det er det man gjør som talare. Man talar om ting som vi kommer just tømme som sitter her, og da skal man hava andlig årstå til å gjøre. Det har de slett ikke. Tar aller fleste av dem som taler i det, tar skojka seg rundt, tar snikva seg rundan, og taler om India og Afrika og Amerika. Men taler om ting som vi kommer okkon her. Ikke bare bommene og fløta. Nei, det er konkret og alvorlige tingene. Det er alvorlige tingene. Så er det Timotheus 4.2. Så er det Timotheus 4.2. Jeg lar dere lese fra 8. Hikk hvordan avleggrunnen her. Jeg avlegger til her tog fremme for gode, og Herren og Jesus Kristi. Hver døma skal hinna livande og hinna deg og vi byrstingssøyna og kongadømesut. Prætika året, vær i klarstøvo, og i tøy, utanfor tøy, og i tøy og avtøy kan man säga. Og i retta sett, harsta, formena, vi atler lenkmau og gudslæro. Gudslæro, doktrin. Jo, det er ikke 8 dag og et andre morgen. Nå, det er at du finner det av hver gudslæra Krist at du kjenner henne, og at hun er den samme i fjør som hun er i år, og alt du. Og helt fast ved det. Så kan det være akkur pikkelute ting som du kanskje gjør den tøyene mest. Nei, det er først, jeg har troast her i 26 år, og så ble jeg sannført om hit, du vet, så var det 8 ting som du flotte. Men, ødlene 95, det er lov her som det alltid hadde li. Det var etableret vi kvarjon, vi gods året. Öll skrift er given vil utblåstri av gode og er gagnlig til Guds læro.
Til Guds læro. Så får vi at lesa enda vi øynum versi og i 17. Johannesar brev. Og i øren Johannesar brev, vers 9. Det må fra til arbeids nu. Anna Johannesar brev, vers 9. Hver som helst og misbryter, og ver ikkje verandi i Guds lære Krists, hever ikkje god. Hever ikkje god. Hver som helst og misbryter, og ver ikkje verandi i Guds lære Krists. Det er ikkje til at du måste rette på ett ting, når det er all Guds lære Krist som holdt, Guds læren om Krist. Det er Filippe brev 2, 5-12. Det er Hebreer brev 6, 8-2. Det er grunnleggende tingene om omvending, om døpen, om evig døm, om det evige. Evig at det skal komme en døm. Evnokta du døma det, evnokta du himmel og helvete, evnokta du opprørsene, evnokta du borstrykkingsene, at det er en borstrykking, men det er bare en spørning nær. Til her døylemal er pri, middel og post. Men det er en borstrykking. Evnokta du at det er en borstrykking. Så evnokta du skriften, at skriften sier at vi skulle være rikt borster. Caught up. We shall be caught up. Ja. Hver som helst du misbryter, og ver ikkje verandi i Guds lære Krist, hever ikkje god. Han er verandi i Guds lære Krist, han hever bæge fægeren og sonen. Tog er det viktig at man er kritisk for hva man leser, og hva man luster etter. Jeg får jo onkra bøk retta meg, du burde lese det her, eller du har ikke lese hina søgene og øsene. Nei, det får jeg onkra til å gjøre. Tog at jeg har tro sannlagene. Jeg får ikke lust etter Satan. Jeg får ikke lust etter Satan. God sier Adam og Eva sannlagene i Edens årsdaggære. Så lust av det til hinna søgene, og til akta av hinna søgene, og fått lusint. Det gjør man ikke. Det gjør man slett ikke. Det gjør man ikke, nei. Hva er det anvendt om her? Vi skulle halda fast. Halt fast! Og ver verande og Guds lære Krists. Det er en Guds lære Krists. Whosoever transgresseth and abideth not in the doctrine of Christ, hath not God. Hever ikke god. Til all kristen som suttja nekka i fargen samt om at Jehova vittne, nei, det har vi ikke god. Vi takkar virkelig synd ut av imun. Vi suttja det genge her 2 og 2, altså til synd i hæsunas. Det er blinda i, men det har vi ikke god. Det er ikke vi tar fitthøyd eller hampelhøyd eller nekka sort av gjerra. Nei, det er tar godslæra som er grunnleggjande ut av leie. Folk de kjenner ikke Kristus hver han er. Og for mot vi kommande sier et menneske at Kristus er skaptur, så han ikke er en braur. Kristus er god. Og ta seg jeg har sagt at Kristus er god, så er ikke her vi sagt at han er feiren, men god er god feir, god sonur og god halei anden. Og ta alle trutjer er god. Feiren er god, sonur er god og halei anden er god. Og ta trutjer saman er god. Men òsning for sin lei er det god. Kristus er god, halei anden er god, feiren er god. Men Jesus er ikke feiren. Feiren er ikke halei anden. Halei anden er ikke Jesus. Ta trutjer separate personer. Hatta måste skilja.
Og du var skapt i Guds mynd, du var skapt som ante, sval og likam. Du likam er ikke din ante er ikke din sval. Det er troi skiljelige ting, men som er saman, og som til saman er to. Det kan du skilja suntur. Ante, sval og likam kunne skilja suntur, så er det skiljelige separat. Hebreabrev 4:12. Til Guds år er livande og måttmykje, og kvassar er nekka tvojaja svør, gætande enta til, gæta stinkur, gætande piercing, enta til skiljingina sundur, av sal og anda. Sal og anda er ikke åttet det samme, kan holde seg på absolutt. Du har en anda ut der, som er tøyn ande, men du har også en sal ut der, som er tøyn sal. Det kan du skilja sundur. Og av lion og merk, hva er lion og merk, til likam. Andi, sal og likam kunne skilja sundur, just som feiren, sonen og halve anden kunne skilja sundur. Men tøyn andi og tøyn sal og tøyn lion og merk, til to, just som god feiren, god sonen og halve anden, er jo god, men det kunne skilja sundur. Og skil du der sundur, hev du bæra Jesus, så hev du god. Hev du bæra halve andan, så hev du også god. Er jeg deier om en andi om en svaler for en urmar, om et likam det gretter, ja, så er det det som ligger her. Men bare en triingrammer. Det er det. Amen.